vi ønske velkommen til København. Av sikkerhetsmessig hensyn ber vi deg brystene med sikkerhetsbelte fastspent. Hold stoler og bord I loddrett posisjon. Hold midtgangen og nødutgangen fri for all håndbagasje, inntil skiltet med sikkerhetsbelte slukket. Vi ber deg åpne bagasjehyllen forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut. Og før du forlater...